För någon döven så gärna så kommer köjrande så sa jag en man stande här och Herren säger vi med stäck och för att snacka med den mannen här. Så stod i bilen och kom gängande så finner man en traktat i en lomma så kom jag runt om hjörnet och så ständer han här. Så ger vi in traktaterna. Och så vi pratar sin tur. Traktaten heter skapare eller liknare. Jag säger bara vi han, jag tycker alltså att han är skapare, inte liknare. Och han flänte bara. Att han showman så kommer två showman här och tar och drutcher sin tur. Det är ner ganska ösen i vet inte. Inte fotler men tar verkligen prata vi egentligen för dem. Och vi pratar om støven og landet noen, vi prater om tar sier vi med tar kjenne meg fra internett noen, altså tar sier, og en sier, men da må det vel, jeg hukte et nekven som du har lagt ut, men da er øyne vi alle som du sier. Og sjåmen, og ja, hva skal jeg si, ja? Og tar øtast i støven og i landet noen. Hva er dette som hender? Tar vært sin eldre enn jeg kanskje har trusje noen, første trusje noen. Hva er dette? Det er ikke svart ångon, sa du der. Det er ikke svart ångon, og det som de mener vi til at her som landet vil trusta og det at reivarar skulle kunne vojast. Det er anstig hvis du tar, at det er sint, at det er lujtist ångon, at det er størskam, lujtist ångon, sint. Det visste du og det satt du der. Og de var vel å høre det sier det satt der. Folk er blevet purast i Ørvide. Fullstendig og i Ørvide. Jeg hørte en dag at det er en tjauveldes kvinne i restauranten så mye i Ørvide at hun setter tingene så negg opp av kant at hvis at hun vil ikke i samgang og vi politikeren som vilja fjerna lauen om å voja reivarar. Reivarar. Voja reivarar. Hoksa der til. At det er lengt ute, at det er så lengt ute at det er som tar søtt og sjolver, sjåmennene, tar holdt fotler, bannaost, men tar søtt og tar visst så mye at det er tremanskaper. Og til hva det er tremanskaper. Så hendte det at det her i spyrjen, den første som jeg snakket vi, om han arbeider nå, ja, han er jo sjåmar, men fikk ikke gjør så nekt, han er så ringan rigg. Og så som vi prater, så får jeg det med av biafyren. Så legger jeg bare håndene av ryggen og henne håndene av pannene. Og tar prata, eller vi prater, men jeg blir ikke størvist. For sånne setninger, jeg bare kommanderer poinen jeg fer ut. Og ryggen er blevet fruskur. Og halte så bare håndene av ryggen og en gaua løtu. Og så tar jeg håndene av, og så spyr jeg, prøv å bøyde nyer, for halt, det var bøyde nyer, og nevn vi føttene. Det klarer jeg ikke, sier han. Men hva skal hente? Han bøyde seg nyer, og for nyer. Og kom opp etter, pura affæren, jeg spurte nå, noen pøyna? Ja, hvis det nøkker vær, så var en ekvelig løytel. Og hatt det har vi ikke klaret å i Aravus. Sier mæveren. Han ble bare pura motor, sier nesten 20 år, til løtene jeg stod her langer. Ja. Jeg begynner nek på herren om, jeg har sagt til herren, jeg får så ofte kunnskaparår, og så det bare at jeg fikk kunnskaparår, men man mangler trygg til at ta jeg legger hendra og be at jeg tar bløyva grødd. Jeg har sagt til herren, hva skvett? Jeg tror ikke at jeg legger be for folk hvis det ikke blir frusk. Ta jeg be for dem, så skulle det bli frusk, annars djeves det. Det anker blir frusk, anker ikke. Så jeg har bare vært trosker om at her, herre,
ta I bygge för dem så skulle det bli frusk och färdigt. Ty Herren vill grøa. Hvis du heldig til at Herren ikke vil grøa, så kjenner du ikke Herren. Herren grødde fegen med en jekka gjør, og fegen tar han var færen. Han har langest etter folk som hever trygg, som tror hans er år. Hva sier hans er år? Hans er år sier til vi svaren hans er finker vid halsebaut. Og de skulle letja hendene av sjuk, og de skulle bliva frusk. Og ta kom kørende forbyende mannen ved bilen, ta så han den teksten av søgene. De skulle letja hendene av sjuk, og de skulle bliva frusk. Pøyna han vekk, og han kom tilbake seg for nyer. Halleluja. Takk og lov. Så Herren ger under, han den samme, og tar øynfølt og tar herbaldratt og tar som kjenner til lufsens verløyga og lufsens sannløyga, tar som bare minnes til det som tar hørt og tar det var smadranger I sundagsskola og det som året som blir såa nere utår, tar som nekk vekk og du varst ikke blandas nekk mittel falskje, du tar sånn ekvasjonen og sånt, tar øtast I tikkun, kontorrotter I havn og I strandon, hva sørene blir av tikkun, det blir for gandaie, Devilrent. Altså, hvordan nekar tryggvande personer I fyrjon kan velja nekran framsøknar person, tjauveldes person, eller jaunavre person, til utanfor mot forstand. Utanfor. Om det så ein tryggvande som vilstur inn I hatta patchi her, og du så veler han, så stola du anna tjatno av fænanskapet. Hadde fænanskapur Høgni Høydal. Og hva det annars øyta, som primus motorar og jasne her. Jeg øtest, og jeg avtaler det kun. Jeg kallar det kun for at det og Belials bøtten. Belial Satan, det nokre Belials bøtten. Belials syner og Belials døtur. Det kunne glede deg til helvete. Han den heksen I restauranten, hva du en øyter, hvis du ikke vender først og I helvete. Tid som stålast her, tid som har valgt at her, tid som har stemmet her jøgnon. Det så bare en borgar litt, eller ikke en skjøyta, at det løytest svarta onkon. Lutst onkon, skammet ikke av.